Tusen takk til MTE sine ansatte for en fantastisk fin gjeng. Takket være dere, så kan vi være på Levanger sykehus enda mer. Og det elsker vi. Ja, så tusen hjertelig takk for julegaven vi har fått fra dere, og riktig god jul alle sammen. Og godt nyttår da, for det er 2021. Skal pittre med min hatt og mann og kall. Skal bli bedre enn hva 2020 har vært, for det har vært så mye surr der. Godt nyttår, Justen! Godt nyttår!